morgen. Klapper lyset. Ta-da! Har vært i dusjen, begynner på jobb om 3 kvarter, så nå skal jeg bare forte meg og få meg litt frokost, og så skal jeg føne meg og ordne meg og sånn. Og så er det å gå på jobben. Etter jobben så skal jeg ut og handle litt julegaver. Og så blir det litt ordnings til julebord i morgen i kveld også. Og så får vi se hva annet som skjer. Jeg og Petter skal ha marinert salmalaks til middag i dag. Og så kan det hende at vi setter oss og ser på et par episoder av dette The Final Table-greiene. For det var en utrolig ordentlig serie. Men først nå så må jeg få i meg noe frokost sånn at jeg kan gå og ordne meg til jobben. For at jeg må ha litt mat før jobb. På vei fra jobben. Jeg sitter og så kjenner jeg det at jeg har en sånn der voksende klump i magen egentlig. Angående dette med Pia, fordi at jeg kan ikke fatte og forstå hva det som foregår oppe i hodene til voksne folk. Og da, ja, da snakker jeg til dere som drev og kommenterte på vloggen i går, fra i går. Fordi jeg kan ikke fatte og forstå hva dere tenker med. Altså, unnskyld meg, nå kan det hende, nå blir jeg angripende og forsvar. På en måte så er det veldig flatterende å tenke på det at det sitter så... At så mange av dere der ute sitter og tenker så mye på hva jeg og Pia gjør om dagen. Det er en litt sånn, jeg kjenner at det er en litt sånn flatterende følelse. Bare sånn, hva spiser Guro og Pia i dag? Hvor mye sitter Pia på sofaen i dag? Altså, for jeg skjønner ikke. Altså, helt greit at dere sitter og har deres meninger om meg og Pia. Det kommer alltid til å være når jeg og Pia gjør det her. Men så blir det sånn... Det var en av dere som kommenterte det at vi hadde slettet noen kommentarer. Ja, det hadde jeg, fordi det var helt på trynet kommentarer. Det var blant annet en kommentar om at noen håpet at Petter aldri viste seg på video igjen. Og så, jeg skjønner, nå har vi drevet med det her ganske lenge, og jeg skjønner at det er skrevet for å få en reaksjon. For at jeg skal på en måte forsvare Petter, eller hva det er for noen meninger. Hvem vet, jeg gir egentlig F i hvorfor det er skrevet. Men sånn er ikke vi interessert i å ha på kanalen. Og det har vi snakket om så mange ganger før, og det er ikke, vi sletter ikke kommentarer fordi vi ikke tåler kritikk, og vi sletter kommentarer fordi vi er ikke interessert i å ha sånne ting på kanalen. Det er bare sånn det er, og dere kan være så enige eller uenige som dere bare vil, men til syvende og sist er det vi som bestemmer. Og jeg blir sånn, jeg kjenner at jeg blir veldig sånn, fordi jeg håper jo og tror at vi snakker med voksne mennesker, at det er snakk om voksne mennesker, selv om jeg er ikke helt sikker på det. Takk, takk. Jeg var en som var snill og slapp meg fram i rundkjøringen. Fordi måten dere skriver på oss på, så kan dere umulig være ordentlig voksne. Og hvis dere er det, så tenker jeg det at da må dere gå inn i dere selv, og så må dere tenke etter, er det her sånn jeg har lyst til å være? For det kan jeg egentlig ikke forstå. Og ja, ok, kanskje jeg blir irritert, kanskje jeg blir slem, men tanken, altså dere må se på det, når dere kan skrive hva dere vil, og på hvordan måte dere vil om meg og om Pia, og dere vet hvordan jeg blir når dere gjør sånn om Pia, så må dere tåle å få litt tilbake. Og dere må tåle at kommentaren deres blir slettet hvis ikke vi vil ha den der, uten at det skal bli en sånn heidundrende greie med at liksom... Tåler litt kritikk, bare sånn, ja, ok, greit, vi tåler kritikk, vi tåler konstruktiv kritikk. Det at dere skriver at Pia klager, eller at Pia ikke vet selv hva som er best for henne, eller at akkurat som dere ikke stoler på legen til Pia da, at dere har liksom løsningen på hvordan Pia skal bli kvitt ryggplagende, sorry meg, men den må dere lenger inn i jungelen med. Pia gjør som legen henne sier. Det kan godt hende at dere har hatt det samme som Pia, eller at dere har fått andre beskjed fra legen. Da er det kjempefint at dere gjorde det som legen sa, men da må dere faktisk stole på at Pia gjør det hun. Og dere kan si hva dere vil i kommentarene nå, men bare vit det at det er ikke det at vi blokkerer alle de som skriver de kommentarene vi sletter. Altså, man får sjanser her, liksom. Men bare vite at hvis dere fortsetter å presse, hvis dere fortsetter å ikke høre på når jeg og Pia sier at dere kan mene hva dere vil, men vi er ikke interessert i å ha sånne kommentarer under videoene våre, og dere fortsetter,
så blir dere blokkert. Og dere kan mene hva dere vil om det, men sånn er saken, og det er jeg og Pia, det her er vår kanal. Pia skrev det selv i en kommentar at hun var veldig sånn at hun visste ikke om hun skulle være med i vloggen i det hele tatt før hun ble bedre, for hun visste på en måte hva som kom, hun visste at det her kom til å bli et tema. Og for å si det sånn, det hadde jeg synes hadde vært veldig, jeg synes det er veldig fint at selv om Pia ikke orker så mye, men at hun blir med i vloggene, sånn at på en måte det ikke går på meg, bare på meg, fordi at det hadde vært litt sånn kjedelig det også. Men jeg kan ikke si noe annet enn skjerp dere, og nå snakker jeg selvfølgelig ikke til alle, dere vet veldig godt hvem dere er, men skjerp dere, fordi sånn her kan vi ikke holde på som voksne mennesker, altså. Vi har fått et kort til i posten i dag. Jeg kan ikke snu det rundt for at adressa står hennes, står på andre siden. Men spennende. Det skal da rett i boksen, og så digger jeg frimerket. Tine digger det nok enda mer. Hva er det på frimerket? En ugle. En ugle? En snøugle. Det er nesten Hedvigger. Ok. Herregud, koster det 21 kroner for et frimerke? Nei, men det er nok over 20 grams grensa. For det er 14 kroner. Når jeg jobbet på posten, når jeg begynte i postbutikk på Mosporten i 2004, så kostet et frimerke 6 kroner. What? Jeg har på følelsen at det er en evighet siden vi har vlogget i bilen. Ja. Ja, sammen i hvert fall. Jeg har vlogget i bilen. Vlogget. Så valgte jeg liksom å begynne å vlogge akkurat i det vi liksom kjører der det ser ut som, for den personen der bare kjører, men det er jo greit. Ja, men jeg skal snike meg sånn, ja. Ja, det skal Guru. Guru skal snike seg sånn. Ja, dette gidder vi ikke. Så kjører vi forbi hele køen. Ja. Skal jeg være en sånn irriterende person, og så begynner jeg å blinke inn og skal legge meg inn her. Sånn. For det er det mange som gjør, da blir jeg irritert. Ja. Da sier jeg, nei, sier jeg da. Da blir jeg litt stad, da later jeg som jeg ikke ser dem og sånn. Men det er heldigvis sånne hyggelige mennesker da, som stopper, og så skal det se som jeg ikke... Ja, tusen takk, hei hei, takk takk. Det var snilt. Ja. Å, det har kommet lys på trærne. Jeg er nødt til å filme her, for her er jo masse skøytebane, men det var litt sånn... Her er hun nødt til å filme, for her er busker. Er det ikke fint? Jeg trodde vi kom til å se mer. Her ser vi. Her ser vi at de har satt opp lys, og så rundt den paviljongen så blir det skøytebane. Tilbake hos Pia, en kjapp tur, bare for at vi må sortere litt i poser og sånn her. Vi må finne ut hva som skal hjem til meg og hva som må være her. Jeg får kjøpt 2 julegaver til Petter. Yes! Som jeg selvfølgelig ikke kan ta med meg hjem. Så det må være her til jeg har fått pakket dem inn og sånn. Så jeg synes du har vært kjempeflink, Pia. Ja. Jeg har fått gått litt, gått ganske mye. Vi har også kjøpt oss flakskalender. For flaks skal vi ha i jula. Jeg hadde ikke flaks i fjor. Jeg og Petter vant 125 kroner, så vi hadde litt flaks. Litt flaks, jeg skal... I år så tar vi millionene, Pia. Jeg skal vise frem det som jeg kjøpte, som jeg ikke vet hva jeg gjorde. Nei. Hva da? Jeg skal vise frem det som jeg fikk her. Det jeg fikk tips. Kan du holde den? Ja. Nå skal jeg begynne å sortere litt her. Jeg fikk tips fra en på Snapchat om det hun sånn plaster som gir varme. Og jeg har hørt om noe lignende før, for jeg kjøpte noe greier i London for mange år siden, som jeg hamstret. Som var sånne litt sånn små pads som du kunne ha på panna hvis du hadde hodepine. Noe som jeg brukte når jeg hadde migrene, bare at de avkjølte, de varmer ikke opp. Men hun jeg snakket med på Snapchat i sted, og jeg beklager, jeg vet ikke navnet ditt, men hun anbefalte meg noen plaster som avgir varme som man får kjøpt på apoteket. Og jeg bare, dette høres genialt ut, hvorfor har ikke jeg hørt om det før? For jeg har brukt
nå har jeg bare brukt varmeflaske, og så har jeg fått beskjed av legen at når jeg dusjer, så skal jeg sette dusjen på varmt, og så skal jeg la det bare stå så liksom sprute på ryggen min, da. Så jeg har brukt det som oppvarming. Mens de her hørtes jo helt genialt ut, for de skal vare i 8 timer av gangen. De ser sånn ut. Og så får du 2 i pakka, og så kunne jeg bruke belte, for det er en slags sånn beltetype ting, akkurat de her da. Men du kunne bruke 1 belte 2 ganger, og da varmer det 8 timer av gangen. Og så får du 2 stykker i pakka. Så hun på apoteket forklarte meg hvordan jeg skulle bruke det. Det er ikke så lett med bare 1 hånd da. De kommer da sånn pakka inn som det her. Så spennende. Og det skal bli interessant å prøve. Jeg vet ikke om jeg kommer til å prøve det i kveld, for jeg vet ikke om jeg skal sove med det på. Hvor mange var det pakka der, Bia? 2. Og så kostet det 125 kroner. Ja, det var ikke så gammel pris egentlig. Nei, jeg synes ikke det. Men hun på apoteket sa det at jeg skulle ta oss og lese pakken, altså lese på pakka, selv om hun hadde forklart det til meg. Ja, du må vise meg den her også da. Ja. Jeg kjøpte meg... Jeg tror det kan umulig være første julepynten jeg har kjøpt i år. Jeg vet at du har kjøpt en del til meg, men jeg fant en nisse i hvert fall på... Guro, du bråker fælt. Ikke jeg, det er zebra. Nå glemte jeg hva jeg skulle si. Jo, jeg kjøpte meg en nisse på Clas Ohlson. Jeg skal si at jeg likte den fordi at han var grønn, og jeg vet jo at nisser er jo ikke grønne. Men grønn er jo yndlingsfargen min, så da aksepterer vi en grønn nisse. Men nå har jeg fått kjøpt de siste julegavene. Det eneste er at jeg må ut sammen med mamma og kjøpe julegaven til Guro. For den kan jeg ikke kjøpe mens Guro er med. For det er alt som du kjærer til. Ja, og hun sitter jo på meg som en sånn klegg. Så jeg kan liksom ikke akkurat gjøre det mens Guro er med. For tingen er liksom at jeg kan jo si til Guro ikke bli med inn i butikken her, men da vet hun jo at jeg kjøper gaven til henne i den butikken. Ja, for jeg lurer egentlig smaker en sånn... Nei, men hva heter det? Ok. Det var jo meget godt. Ja, men hun dreier til det da. Jeg har gjort meg klar til å pynte pepperkaker til julebordet i morgen. Jeg kjøpte de store hjertepepperkakene her på Flying Tiger. Det kostet 30 kroner i boksen. Så det var veldig fornøyd, for jeg ville ha litt større hjerter. Og jeg egentlig tenkte å skrive navn på alle sammen, men noen på jobben har litt lange navn, så jeg er redd for at de ikke hadde fått plass. Så derfor så bare pyntet jeg det med nonstop og geletopper. Og så har jeg også kjøpt en sånn hvit pynteglasur til å feste det med. Og så skal jeg ha det oppi der til i morgen. Jeg kan ikke tro at det er 1. desember i morgen. Det er egentlig helt vilt. Jeg tror jeg har sagt det til Guro sånn 4-5 ganger i dag. For at november har bare blitt borte sånn samtidig som jeg synes dagene har vært kjempelange. Fordi at jeg har jo... Ja, dette med ryggen startet jo... Helt i begynnelsen av november. Jeg husker ikke helt når, men det var helt i begynnelsen av november. Så derfor så... Altså, jeg vet ikke helt hvor november ble, ja. Og før vi vet ordet av det, så er det 1. desember i morgen. Noe som vil si at vi skal begynne å åpne kalenderne, og det er offisielt julemåneden. Hva skjer? Jeg ser også det at jeg synes det er kjempeuvant å se meg selv med håret ned. Men det er sikkert bare for at jeg har ikke hatt... Håret ned så mye i det siste. Jeg vet at Guro har snakket en del om kommentarer og sånne ting i dag. Så jeg har ikke tenkt å si noe på det. Det eneste jeg vil si er det at vi har aldri sagt at ikke dere får lov til å komme med meningene deres. Det dere kaller kritikk er innimellom ikke kritikk. Og hvis vi skal tåle at dere kommenterer hva vi driver med, så må dere også tåle at vi kommenterer og forteller sin meningen vår på det dere kommenterer. Det går ikke bare på
på en måte at vi skal forsvare oss, eller at, at vi ikke tåler å høre det, men da må dere også tåle at vi svarer. Og det er det jeg har tenkt å si om det, fordi at jeg orker ikke, for å være helt ærlig. Når det kommer til det som har vært issue i dag, og det med ryggen min, så igjen, så er det her er min helse. Jeg er ikke interessert i å legge ut hver minste lille detalj på internett, men jeg har vel innsett det at jeg kanskje har gitt dere et litt feil bilde av situasjonen, fordi at som regel når jeg har vlogget, så har jeg vært på sofaen her. Og ja, jeg tilbringer mye tid på sofaen, enten så sitter jeg eller så ligger jeg. Og det har vært dager som jeg ikke har rørt på meg i det hele tatt, fordi det er dager som jeg har så vondt at jeg faktisk ikke klarer. Det går, nå har jeg kommet såpass langt på vei, eller hva jeg skal kalle det, at det går veldig opp og ned. Jeg har dager der jeg faktisk orker å filme en video for Guro mens hun lager mat. Eller det er dager jeg orker å bli med i butikken. Og det er dager jeg, eneste jeg orker er at jeg går tur på gresset, sånn som jeg og legen har blitt enige om. Så det går veldig opp og ned. Selv om jeg har hatt dager der jeg ikke har bevegt meg noe, så betyr ikke det at det er hver dag. Og det har jeg kanskje gitt dere et litt feil bilde av, men samtidig så har det vært, altså jeg har ikke trodd at jeg må ha forklart det. Men det har jeg jo nå skjønt at jeg har måttet. Men jeg kommer ikke til å dele mer enn det jeg har lyst til å dele når det gjelder akkurat det her. Men bare vit at jeg gjør det jeg skal for å bli bedre. Jeg vil veldig gjerne bli bedre. Og nå håper jeg det at disse varme padsen kan også være med og lindre litt. For det hadde vært veldig fint, for da skal jeg dra tilbake og kjøpe flere, for å si det sånn. Men det er egentlig det jeg har tenkt å si om saken, så får dere mene det dere vil. Jeg vet hva jeg gjør, selv om jeg ikke vlogger det. Fordi at det er ikke, altså, det er ikke nødvendig at jeg vlogger, at jeg går rundt på gresset her ute i pysjen. Selvfølgelig har jeg på meg jakke da, det hørtes veldig fælt ut. Men jeg er for tida nå, så er jeg det gale naboen som går tur på en 3x3 meter stor gressplen i pysjbuks og boblejakke. Det er et under at ikke naboene har kommet og banket på her og spurt om jeg har blitt totalt gal før jul, men jeg har snakket med et par av naboene da, så jeg har liksom fått sagt ifra. De jeg har sett mest har jeg liksom passet på at jeg hilser på da, så sier jeg liksom, her er jeg, og da kommer man jo litt i prat, og så har jeg liksom sagt det at jeg går på gresset fordi at jeg har vondt i ryggen, og ikke fordi at jeg liksom nekter å gå lenger enn de 3 meterne jeg får gått rundt og rundt på den gressplenen som vi har her. De 12 første pepperkakene er ferdige. Og her, som dere ser, her jobbes det. Jeg må ha denne pynteglasuren i varmt vann, for den er jo så hard å trykke ut. Så jeg må på en måte varme den opp mellom hver gang, sånn at det skal gå an og i det hele tatt få det ut. Må jo le. Klokka er nå, ja, klokka er faktisk så å si akkurat 11, og Guro er på vei hit, for hun har hatt kalenderen til Petter stående her, for det er her hun har vært og pakket inn gaven og sånn, for hun har jo lagd pakkekalender til han også. Hun har jo lagd pakkekalender til meg og til Petter, sånn som i fjor. Og så har kalenderen stått her en stund, og så skulle hun ta den med seg. Jeg tror det var forrige uke, hvis ikke det var uka før der. Og så hadde hun så mye å bære på når hun skulle dra, så hun sa, nei, jeg tar den med neste gang, at hun skulle komme da et par dager senere hit. Og tydeligvis da så har hun også glemt den, for jeg har ikke lagt merke til at han står her. Men nå er hun på vei for å hente den da, for hun sa at hun måtte jo ha den på morgenen. Så da kan hun også hente et par andre ting som hun glemte her i stad, for hun klarte å dra fra flere ting her i stad enn bare kalenderen til Petter. Så jeg skal ta oss og samle sammen det. Men nå vet ikke jeg helt hvor jeg gjorde den andre tingen hun skulle ha med seg da.
som sagt, Guro er her. Og da, da tenkte vi at vi kunne ta en bursdag, for vi har en bursdag til i morgen. Anette har bursdag, og vi skal hilse så mye fra Alexander. Gratulerer så mye med dagen! Gratulerer med dagen! Woop woop! Og så kanskje vi skal si natta også. Det kan vi godt gjøre. Og så ses vi i morgen. I morgen blir det vlogmas! Og vlogmas! Yes! Yay, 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 yay!